Nå, hvordan gikk det med knaske? Nå har veterinæren og jeg gjort alt vi kunne her. Dessverre så sto ikke Knaskes liv til å redde. Han sovnet stille inn under operasjonen. Men jeg har jo lagt merke til den verdige tradisjonen dere har med urnene ut på trappen her. Så jeg har allerede sørget for å få Knaske kremert og fått lagt asken i et nydelig lite sølvsmykke som Julia allerede bærer rundt halsen. Et minne som hun kan ha med seg for alltid. Hun ble veldig fornøyd. Det var en jævla god løsning. Du, vet hva? Jeg syns det Julia! Ble veldig fint. Så... Julia, kom og vis smykket ditt! Se, mamma. Se. Ja, vær. Har du ikke lukket det? Sist jeg så på, så var han oppe og romserte på toalettet. Men nå har jeg faen meg fått nok her, altså. Per heter han. Per! Oppkalt etter Per Jansen, Nationaltheatret. Det er faren. Thomas, jeg har besøk! Det er rett og slett veldig hastig sak. Jo, jo, men det går bra, det går bra. Men du, hør her. Hvis jeg kan ta et bilde av deg med vinkelsen, som er en som går som hovedutrykker, da kan vi gjøre det på timen. Da bare stenger jeg her, og så drar vi rett av.